I denne videoen skal vi se på en eksamensoppgave fra våren 2016. Oppgaven er: ved kommunevalget i høst fikk et politisk parti 4,5% av stemmene. Ved forrige kommunevalg fikk partiet 3,6% av stemmene. Hvor mange prosentpoeng har økningen vært på? Så nå skal vi se på prosentpoeng. Og prosentpoeng, det er rett og slett hvor stor har prosenttallendringen vært her da. Så vi skal se på hvor mye større dette tallet her er enn det tallet i rene tall da. Så det er en ganske enkel utregning. Vi kan bare ta det store tallet, trekke fra det lille, og her får vi 0,9 prosentpoeng. Så prosentpoeng er ganske enkelt. Utfordringen er egentlig å holde styr på forskjellen mellom prosentpoeng og prosent. Så i oppgave B skal vi se på prosent. Og da skal vi altså finne ut hvor mange prosent har økningen vært på. Nå skal vi se på prosent. Så når vi regner ut prosent, så pleier vi ofte å regne ut prosentfaktoren. Og den regner vi ut ved å ta del av et tall. Del av tallet delt på hele tallet. Og det betyr, det er at vi finner ut hva er det vi skal finne ut som er prosenten. Det er da del av tallet. Og nå skal vi finne ut hvor stor økningen er. Og økningen den er på 0,9%. Så 0,9 det vil være del av tallet. Mens hele tallet det er det vi begynte med her. Så vi skal altså ta 0,9 delt på 3,6. Og dette ser kanskje ut som et litt vanskelig regnestykke da. Men dette er en brøk, så her kan vi ganske enkelt kvitte oss med desimaltallet ved å bare gange med 10 opp og nede. Så hvis jeg ganger med 10 opp og nede, så får vi en litt enklere utregning. Da får vi 9 delt på 36. Ok, jeg kan fortsette denne. Så 9 delt på 36. Denne brøken her kan vi forkorte. Vi kan lete etter noe som begge disse to her kan deles på. Og jeg ser i hvert fall at 9 kan deles på 3, og det kan også 36. Så hvis vi deler begge på 3, så får vi da 9 delt på 3 som er 3. Og så får vi 36 delt på 3 som er 12. Så må vi se etter noe begge disse her kan deles på, og 3 kan deles på 3, og det kan 12 også. Da får vi 1 oppe her, så 3 delt på 3 det er 1, og 12 delt på 3 er 4. Så får vi altså 1/4. Det kan vi skrive som et desimaltall som 0,25. Og dette er da prosentfaktoren. Og jeg kan minne dere på hva prosentfaktor er. En prosentfaktor, det er da prosenten delt på 100. Det vil si at for å finne prosenten, så kan vi ta dette tallet her og gange det med 100. Så 0,25 ganget med 100, da får vi altså 25%. Og et annet trikk er egentlig at når vi snakker om en prosentfaktor, så kan vi egentlig bare lese av dette tallet her. Så lenge prosentfaktoren er mindre enn 1, så vil prosenten bare være dette tallet. Hvis prosenten er større enn 1, så vil vi få over 100% da. Men hvis det er mindre enn 100%, så kan vi bare lese av det her direkte og vite at det er 25%. Så hvis vi skal skrive svaret her da, så er økningen var på 25%. Så viktig å huske her er at dette er prosentpoeng. Det er bare en forskjell i hvor store prosenttallet er, mens prosenten er hvor stor forskjell er i prosent.